Møt klærnes beskytter. Denne vaskemaskinen fra AEG skåner tøyet ditt og sikrer at det får den korrekte behandlingen, så det varer lenger. Den tilpasser selv programmet til den mengden du har lagt i maskinen og reduserer slitasje med minimal tid, vann og energi til grundig vask. Slik holdes tøyet i toppstand. Du blant dem som bruker skyllemiddel? Da vil du elske Soft Plus, som sørger for enda mykere tøy. Du vil fort se de suverene resultatene når du tar ut vasken. Soft Plus sikrer at skyllemiddelet kommer til overalt på tøyet, gjør det mykere og beskytter hver fiber. Hvis du kombinerer Eco-programmet og TimeSave-funksjonen, får du en rask vask som mer energibesparende enn normalt. Hvis det skal gå fort, kan du også bruke hurtigprogrammet, som lar deg vaske 3 kilo tøy på bare 20 minutter. Det perfekt til badetøy som bare skal skylles etter en strandtur. Den utstyrt med det skånsomme Protex-trommelen, som designet til å beskytte tøyet. Skånsomme vannstråler løfter og beskytter vasken. Den har flere hull enn normalt, reduserer derfor skade og bevarer tøyets form og struktur. Et ekstra pluss invertermotoren, som den mest driftsikre og holdbare noensinne. Den børsteløse inverterteknologien sørger for mindre vibrasjon og slitasje og gir maksimal ytelse med minimal støy, så den behøver ikke lenger å stå og bråke så det høres over hele huset.